Hallo, Paul. Hei! Nå står vi her på dag 3 på vei og anlegg, ja. og vi har tenkt å avkrefte noen myter om at katten er så dyr. Riktig. Nå sitter vi her på en litt spesialutgave, en 300.9, men hva koster en vanlig 300.9 I dag? Dette minste maskin katt leverer, den koster 148.000, inklusiv 3 skuffer, her på vei og anlegg. En fantastisk maskin som alle burde hatt. Ja. Et røverkjøp, nok et røverkjøp. 3 skuffer, hurtigkobling, S30, 148.000. Veldig bra. Vi tar en tur bort, og så skal vi se på litt flere maskiner. Yes! Og nå ser vi jo her at det står priser på alle maskiner, men vi kan for eksempel ta denne her 301.7. Ja! Hva skal vi ha for denne? Den skal man ha 199.000 for med hurtigkobling og skuff. Vil den ha 3 skuffer her, hydraulspyttskuff, smal og grav, så 210.000 under veianlegg. Og dette vår volymmodell når det gjelder minigraver. Fantastisk maskin. Og hvor mange har du allerede solgt? Ja, cirka 20 stykker har solgt av denne her. Og det bare det du har solgt? Kun meg, ja. Veldig bra. Også, vi har jo en liten juvel her. Skal vi ta 305-en først? Ja. Det jo... Hvor er det denne kommer fra? Dette USA-produsert minigraver. Helt ny. E2 med nye hytte. Som har ikke skyvedør, men lukkedør. Vi skal ikke lukke nå. Nei. Med veldig med små detaljer i hytta. Fornuftige pris, 438.000 med hurtigkoblingsskuff og inklusiv en USA-tur hvis det handles under veianlegg. Ja. Veldig bra. 5,2 tonn. Og så har vi bort på her den største nyheten. Ja. Kan du si litt om den? Det var en volymmodell i alle år, og vi har savnet den i 2-3 år nå, men endelig kom den tilbake, 307. 8 tons maskin med fastbom til en ekstremt gunstig pris. 7,95 med rototilt og skuffer. Det markeds rimeligste maskin, med en romslig hytte, fantastisk hydraulikk. Og hvor mange skal vi selge i år? Vi skal selge ca. 100 stykk i år av denne maskinen, jeg helt sikker på. Det blir moro. Ja. Ingen problem. Nei.